Er det ikke sånne blomster man pleier å ha i begravelser? Hva skal vi kalle saken vår? Operasjon Mørkemann. Selveste detektivet som er ute og rusler i dag. Og så var det en gjenferd mot han bolig i Eike. Vet du hvem som døde her i området på 1890-tallet? Vi i kirken driver ikke på med spøkelseshistorier. Dere får heller glede dere over Eika sånn som den er. Og la dens mørke hemmeligheter ligge. Oliver krasjer med syklen ute på sletta. Det er noen som har gravd hull der. Og det er et ordentlig mysterium. Og vi skal løse det.